Hei hei, og hjertelig velkommen. Jeg er Snirlen, og dette er episode 3 av denne Let's Play-serien på Green Hell Story Mode. Hvis dere liker innholdet, så sleng en tommel opp, eller sleng med en hyggelig kommentar i kommentarfeltet, eller gå inn på profilen og trykk abonner hvis du føler for det. Hvis ikke, så driter du i det, ikke på greit. Ja, i denne episoden her tenker jeg først og frem å få lege dere skikkelig. Altså gjør dere friske, og så finner får vi her magetrøbbel og litt sånn, og så må vi prøve å skaffe dere mat, og så må vi prøve å fortsette videre på storyen selvfølgelig. Så det skal vi gjøre nå. Vi ser først og fremst her med noe leeches eller et eller annet sånt. De må vi få vekk. Hvis ikke så blir han gal, sanity som det heter. Vi må skaffe dere noen for bålet, du holder det vi liker. Kan han finne noen pinner. Så må han gå på jakt da, eventuelt. Åh, man, den kom godt med. Thirsty. Craft. Nå kan vi lage en Biden. Det er altså sånn en container til å ha, container til å ha, hva heter det, ha vann i. Trenger jo en til da, selvfølgelig, men. Må finne et tau først. Det må vi jo finne. Det trenger vi et par av. Sånn, da gjør vi det. Sånn. Vi ser... Craft. Coconut Biden. Nå har vi den. Det er jo flott. Samle oss opp. Vi må gå på jakt etter en kokosnød til. Hvis vi må gjøre sånn. Holde bålet vil jeg ikke. Oi, det var feil. Jeg må ikke gå på bålet, for da brenner jeg meg. Tror jeg. Sånn. Hvis du skal få slippe å gjøre sånn. Ta en av gangen. Sånn som det. Så kan du holde inne alt. Det er veldig greit. Hold inne alt. Sånn, så kan du dra hele bunten. God, I could use a drink. Men han er parasitter, så det må vi gå og prøve å få fikse. Ta en tur over her. Det er en edderkoppenspest. Der er han. Det er farlig. Nå er jeg på jakt etter et stort tre. Big tree. Så der er det i hvert fall sånne kokos... Nei, sånne... soppene trenger. Sånn. Jeg går og leter etter... Jeg skal bare gå litt rundt og lete etter et sånn et tre, så snakkes vi når jeg har funnet. Så det er litt kjedelig for dere å se, bare når jeg går rundt og valser på morfar. Så snakkes når jeg har funnet.
Ja, det så... Jeg var jo på jakt nå etter sånn blå sopp som kunne få vekk parasittene med. Men det som skjedde nå, skjedde da selvfølgelig, det var at jeg ble angrepen av en geopard eller jaguar. Så jeg daua. Så jeg måtte begynne å... Da måtte jeg begynne å benytte der jeg savet det sist. Og det var... Jeg har akkurat bygd opp det der... bygd opp den der her. Taget her. Så jeg måtte bygge senga. Og den, hele det der taget der... det her. Og bål og alt. Måtte jeg bygge på nytt igjen. Så sånn er det. Så det er jo altså skidde rett og slett. Så da... Sånn, så jeg gjorde bare det sånn at dere skulle slippe å... slippe å se at jeg bygde det på nytt igjen. Så... Men da er vi good nå. Er vi klar. Så da tenker jeg det må vi gjøre nå. Når jeg finner opp bål, det er skaffe... Nå må vi skaffe dere mat. Og vann. Det er første prioritet. Så da må vi først skaffe dere... I hvert fall mat, og helst egg, og kokosnød, eller to, det er, da må vi se i treene, men det er der de holder seg. Da gjør vi det. Og ja, jeg har savet det. Da tar vi et par sånne. Skal vi se... Er det noen plasser der er kokosnødder her? Den er steiner i hvert fall. Skal jeg gjøre en ting. Først. Det er sånn. Jeg skal bare save nå. Det jeg gjør nå, det er jeg save det. Og så går jeg og leter i disse treene som er rundt her. Jeg leter etter kokosnød. Så snakkes vi når jeg har funnet noen. Så. Ses etterpå. Sånn, da har vi funnet det med på jakt ditt da. Det er coconut. Da var jeg gitt noen for bare for å finne spyd da. Der den. Så gjør vi sånn, om vi ser... Ekser. Her må vi lage nye ekster. Det var han. Harvest, gjør vi sånn. God, jeg er thirsty. Sånn, craft. Coconut Biden. Da kan vi gjøre det, da er vi det. Eat. Harvest. Nå har vi det med det. Den er god å ha. Den kan du sanke vann i. Unsafe. Det vi gjør nå, det er... Skaffe mat.
Det må vi gjøre først. Det er gå tilbake og koke vann. Nå går jeg tilbake, så snakkes vi når jeg er fremme. Sånn. Det vi rett sett må gjøre, nå har jeg vært i pausemodus nå. Det, jeg har prøvd å, godt, jeg fant jo den kokosnøtten. Det har jeg ikke noe lenger. For hun jeg er bæreangrepen. For jeg har prøvd å, så nå, så da døde jeg. Så måtte jeg gjøre det på nytt igjen. Heldigvis hadde jeg jo laget det rett før. Så jeg har prøvd det om igjen flere ganger, så gjør det på nytt igjen, og for å gå tilbake igjen, og så finner jeg det kokosnøtten. Hver gang, så blir jeg angrepen på nytt, på nytt, på nytt, blir jeg angrepet den jaguaren. Hele tiden. Så det med rett og slett vi gjør nå først, det er å skaffe oss armor. Så det skal vi gjøre nå først. Så da må vi gjøre, skaffe oss noen palmetre, i sånne, palm leaves. Sånn. Skal jeg bare hogge ned noen palme, så jeg smitter på. Skal vi se. Hvor mye tau har jeg? To. Er det vi skaffer nå? Det er rett og slett tau. Det trenger vi til ammo. Nei på. Så da må stokke jeg. Vi går og ser om... Oi, det er ikke farlig. Det er hard. They are harmless. God, I could use a drink. Bira. Vi har 8. Så det er 2 til som man skal fucke. Jeg vet du er tyst og sleten og alt det der, men det driter jeg i, alt det for seg. Sånn, så skal vi se, det er det du får lage da. Det er sånn. Jeg må rest. Leaf. Stick armor. Sånn. Så gjør du sånn. Vips, så har du armor. Så sånn lager du armor. Så vi lager en til. Gjør noe sånn. Gjør noe 2. Sånn, skal vi se hvor mye pinner jeg har. 4. Trenger et par til. Vips. Så her med på beina, så er det en igjen. Craft. 2. Han trøtt der. 3. Craft.
Da skal vi snart straks være beskyttet. Den siste foten. Han! Der var vi beskyttet. Han er jo ikke akkurat så effektiv i meg gang. Han holder ikke. Det er grei nok, men... Vi må få bedre skills. Det er bedre skills vi får til bedre blyenhet. Skal vi se, nå er klokka 11. Nå trenger han søvn, virkelig. Åh, shit. Ja, ja, sånn er det. Åh, ja. Sånn gikk det. Det vi gjør nå, ja, ja. Det vi gjør nå, vi hadde ikke gjort så mye. Så... Jeg tar og loader det. Bygger opp armoren. Nytt igjen, så ses vi etterpå. Sånn! Da har vi gjort det. Nå har jeg gjort det på nytt igjen. Så da er vi der vi var. Sånn, så skal vi se. Jeg skal sove nå straks. Sånn, nå ser du nå med armor. Det beskytter veldig mot hvis du... For hvis du skal bli angrepet og sånt, det er veldig greit å ha. Og til mer du lager det og sånt, så til bare skills, større skills, så har du vært mer bedre blir de. Så, da søvner jeg. Legger en liten kvil, så skal vi bare finne mat og kokosnøtt etterpå. Det er godt. Så må vi ha mat av bålet. Så ikke det sløker. Sånn, da, det er good. Skal jeg bare save det? Sånn. Da! Går vi. Kjapt, og så ser vi om vi finner kokosnøtt. Gikk vi litt vild mens jeg var i pause, så det var jo en greie. Det er sånn, det er sånn, det er veldig, det må vi ha. Det husker dere fra første episode. Det er jo greier å bli bitt. Leaf bandage. Så kan du kombinere det med tobakko-leads, og så er det tobakko-bandage og alt og sånn her. Det er veldig greit det, bare for så de er forskjellige, de er for vanlige sårer, så kan du lage for hvis du blir bitt av slanger og sånt, og sånne diverse ting jeg vet, så. Det kommer vi tilbake til når vi finner sånt. Notebook, bow, du kan lage bue også. Det er greit å ha for så vidt. Og så der kommer vi på. Du ser bålet, det er, nå jeg må ikke gjøre dette ned, det er det rett frem der. Campen den er i, oi oi oi, vi sliter, sør. Og vi går nord. Så her borte er Grand Jungle. Det gikk jo ikke så bra. Det gikk jo ikke så bra det. Det var jo ikke så sikkert som jeg hadde trodd. På en ny. Jeg saver det, ja, det gjorde jeg. Ja, men da, på en ny. Det var det, nå fikk dere en, fikk dere så hvordan det skilte. Jeg stork ikke, for jeg var forberedt på det. Men første gang, å himmel og has, jeg stork. På en ny. Tror jeg er bedre off hvis jeg...
Hvis jeg... Hva heter det? Bruker økso, var det jeg skulle si. Og nå har jeg sagt det. Nå ser jeg... Var det ikke her en plass der var de der andre? Jeg finner mer av de. Det er bra. Bandasjegreiner. I saw you. Det er fettig. Sånn, nå må jeg finne li litt fett i hvert fall. Nå må vi se hva vi trenger. Carbs er full, vi trenger fett. Proteiner og vann. Sånn, det du gjør, jeg må bare gjøre at du bare går på fin kokos, må du bare lete at de ser i toppen av treene, sånn som deg, kokospalm, palmetreene. Du ser at de tydelige gladvis har kokosene dine, og da bruker du, for å ta de, så bruker du den til å skyde de nærmere. Så det jeg gjør nå, som i sted, jeg går og leter, så ses vi når vi har funnet deg. Se på deg hva jeg fant, mens jeg får lete fortsatt. Det er jo veldig greit å ha. Thirsty. Da får du vatten av det. Det var en lifesaver. Nå skal du se. Nå har vi vatten i flitt av, så da er det good. Da fortsetter vi å leide. Sånn. Det er vi rett og slett må gjøre. Jeg må gå tilbake på campen, for da begynner det å bli mørkt, og så begynner det å bli sleten. Så vi må gå sørover. Og finne campen. Den skal være rett der nede. Hvis ikke så siger vi om. Så må vi kvile. Der er vi den. Vi må ha litt ved, jo. Det er jo viktig. Sånn, nå er vi der. God, I'm thirsty. Jeg vet det. Så tar vi noen kjell. Nå var det for godt, men det trenger han. Sånn. Søm til vårens. Nå ser du den der han går nedover. Elso. Må man ha bål, bål. Det er greier å ha. Nå må det. Nå skal jeg bare senke noen der, så jeg kan ha øyne på ålmer. Det er flere. Det er små.
Da er det noen. Finner ikke det, ikke, det er lett å finne, altså. Det er ikke det verste. I starten så er det verste, det er å finne vatten. Det er det som er prekær, mest prekært. Sånn. Da lager vi det, så går vi og editer kokosnøtter. Husk om vi gjør sånn. Det er vondt å ha. Sånn, skal vi ha lagret den? Sånn, da går vi og leide. Det skal gå stille denne gangen, må ikke ra... Don't rush it. Don't rush. Da går jeg tilbake og leter til kokosnøtt, så ser jeg smitte på. Sånn, der ser jeg hva jeg fant. En Brazilian nut, det er jo greier å ha. Det er, skal vi se. Harvest, se harvest den. Spise den. Så. Er det god næring. Det kan du bruke til å lage fiskestang og sånt, tror jeg. Men, så det trenger vi ikke. Det er proteiner og fett. Så det er greier å ha. Så da ser du. Da har vi litt, i hvert fall litt proteiner. Og fett er fullt og sånn. Så da er det good. Continue hunting for coconuts. Sånn! Der! Der! We got them! Vi ser at de bare får skyde ned. Da gjør du sånn. Vips! Sånn, tar vi den. Lager vi en... Drinker vi den. Harvest. Sånn, og så kan vi gjøre Edmund Eina, så harveste mamma. Så har vi den. Så har vi to sånne vi kan bruke til Biden. Vi prøver å få ned denne. Så jeg må greit å ha to. God, I could use a drink. Pinexo. Sånn, så jeg med den andre. Der. Åh, kunne jo bare gjort det, faen. Ja, ja. Så har vi ei til der. Vi må se hvor mye har vi av... Høy. Craft. Coconut. Biden. Nå har vi en i hvert fall. Sånn, da har vi den. Da går vi tilbake til campen, så koker vi opp noe vann. Så, see you at the camp. Det samme med her. Det er dyr her. And you know what that means? Food. Yeah.
Hey, come on. Hey, little... Hva er det han? Der var du! Takk skal du ha! Hva er med mat? Sånn, så går vi den. Vaskemarka. Så har vi sikkert igler, blodigler. Sånn. Og så fikk vi en del ting. Det har vi, nå har vi kjød. Og så har vi bein. Det kan vi... Ikke sånn, men vi trenger ikke så mange. Du kan gjøre harvest. Da får du sånne. Det er greit hvis du, faller om, så får du sånne der en makk under huden. Og det, er greit å bruke til forskjellige ting. Jeg så en stingray. De er farlige. Men ja, jeg går tilbake til kampen, så see you at the camp. Sånn, nå er vi her. Da er vi. Good to go. Skal jeg bare sove litt? Først og fremst skal vi ta... Skal vi se hvor mye... Hei, ingenting. Jeg må sove med en gang. Bare for ellers så stryker jeg ned. Gjør vi det? Ta en kvil, så må vi få holde fyr i bålet, for å slippe å gjøre det på nytt. Så gjør vi... Begynner med et par pinner. Jeg spør ikke om det var noe sånn grei der. Sånn en... Et nudd eller kongle, eller hva det heter. Det var ikke. Nå har vi i hvert fall mat. Vannmuligheter. Da er det good. Så går vi ned. Da gjør vi først og fremst. Skal vi se. Du så jo deg. Så her med Biden her. Joe Biden. Neida. Gjør vi sånn. Da kan vi bruke deg til å drikke rent sånn vann av. Det er greit. Nå begynner vi å bli... Hydrerte, faktisk. Så gjør vi sånn. For å få det til å bli stekt, gjør vi bare litt sånn. Søv bare litt. Vent til en liten... A little nap. Litt der. Sånn.
Jeg er den med meg en gang. Se på det når vi er full på den og den og den, og vann trenger vi. Så gjør vi to av deg, trenger vi. Nei, det er alltid første prio når du begynner, det er vann. Vann og mat og alt sånt. Og da gjør vi sånn. Feil knapp. Så gjør vi det. Drikker vi opp først, så fyller vi den opp med vann etterpå. Vi opp med, fyller vi den opp etterpå. Vi skulle hatt en til. Vet du. Nå var 20 pluss. Men det er hydrert snart. Nå har du 10 på den. 10 på den. Trettini. Åh, mangler jeg en. 40. Nå er vi good to go. Nei, det kan forresten ligge der litt. Sånn, og med den, og så har vi en kjøttbede. Den kan bestegas. Unnskyld. Vi gjør sånn. Da ser vi det ut her, sånn at vi har vann. Så kan vi kollekte regnvann. Så gjør vi sånn. Legg meg opp den. Så søver vi. Sånn, så har vi det. Da har vi passert. Da er vi good to go. Da har vi mat og vann. Og vi er good to go. Carbs og sånn, det finner vi på veien. Så da runder jeg av episoden her. Det ble litt mye frem og tilbake her for å finne tilværelsen. Men sånn er det, det i dette spillet, vet du. Men nå er vi i hvert fall, nå ligger vi godt an. Så nå, etter neste episode, da blir det å fokusere ut og ta en liten sightseeing og gå og sjekke ut området litt mer. Og så skal vi sjekke walkie-talkien og alt det der og fortsette på oppdraget. Så det blir i episode 4 hvis jeg ikke teller feil. Så da gjør vi det neste episode.
Så forlater vi denne campen og går videre. Takk for dere så på. Håper dere koser dere. Jeg er i hvert fall koser dere. Så nå ses vi i neste episode. Trykk på tommel opp. Og sleng med en kommentar. I en hyggelig kommentar i kommentarfeltet hvis du ønsker det. Eller gå inn på profilen min og følg meg. Eller subscribe eller hva du vil hvis du vil. Hvis ikke så driter du i det enkelt greit. Snakkes i neste episode. Takk for at du så på. Peace out.